Jeg blir litt sånn, for jeg har ikke funnet meg der før. Hei sånn, folkens, og hjertelig vel. Jeg vet ikke hvorfor jeg har sånn tics. I dag så har jeg med meg the one and only, Emilie Olsen. Og det synes jeg er veldig kult. Jeg har hatt lyst til å ha med deg på det greiene her ganske lenge. Det har kommet inn masse spørsmål, og jeg skal prøve å holde meg seriøs. Jeg vet ikke hvor åpen du er om sånne ting som det her på din kanal. Jo da. Det har blitt mer åpent, men jeg vil ikke si at familien min er så fan av det, men nei, det driter jeg. Det er samme her, mamma er sånn, jeg ser på alt du legger ut bortsett fra under dyna. Så det var veldig kjipt å vinne en pris for en serie mammaen din ikke har sett på. Bare, ja, men da må det jo være bra da. Bare, ja, det kan være det. Du har gått glipp av noe, mamma. Er det normalt at det vokser hår utenfor truselinjen, og er det normalt å barbere rumpehullet? Ja og ja. Ja og ja. Jeg har hårveksten her. It's everywhere. Det er en grunn til at man vokser hårlinja. Bikinilinja. Ja, bikinilinja heter det. Brazilian wax. Ja, og det er ganske normalt å barbere rumpehullet, men det er ikke så digg når det begynner å vokse ut igjen. Nei. Jeg er offentlig som er på do, og som er bare sånn klir og sånt. Skjever du rumpehullet? Ja. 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 Det føles så digg etter man har gjort det, for da føler man seg clean. Det er ikke noe digg når det vokser ut igjen. Jeg er mer komfortabel når jeg ikke har hår på tissen og i rumpa. Same. Hvis jeg har hår, mange er omvendt. Så hvis jeg har hår i rumpa også, og jeg skal ha sex med en gutt, eller han går ned på meg, så vil jeg liksom ikke at det plutselig så... Jeg er helt enig. Skjever det jeg klarer å skjeve. Mange i klassen har begynt å skjeve fitta seg. Jeg tør ikke, er redd for å kutte meg. Tips. Barberskum, hvertfall. Ellers så finnes det jo også sånne kremer som du kan smøre på, og så vasker du det bare av, og så faller det av. Men da tar du jo ikke noen røtter da, så da kommer du sikkert fort, eller jeg vet ikke, jeg har ikke prøvd sånt før, jeg. Okay. Det er faktisk ganske vanskelig å kutte seg med de høvlene som finnes nå, for de er så godt begravd inne i høveren. Hvis du bruker mannebarberhøvler, som jeg gjør, de er litt skarpere. Er det bedre, synes du? Jeg synes det, fordi det blir enda smudere, da. Ja, ok. Jeg liker den såpa, jeg, som er rundt. Men hvis du er redd for å kutte deg, så kan du jo sette deg ned på baderomsgulvet, spre beina og gjøre det forsiktig, lære deg å gjøre det, for det er en teknikk, da. Med speil. Med speil. Men jeg husker i starten, da jeg begynte å skjeve liksom legger og sånn, jeg tror jeg brukte en halvtime. Du gjorde det sånn kjempeforsiktig, for jeg var så redd for å kutte. Men også burde man ikke skjeve seg for tidlig, fordi at når man skjever seg, så kommer det ut svarte, sterkere hår, som liksom er tjukkere, da. For jeg gikk i 7. klasse med lange svarte hår på leggene, og mamma holdt meg igjen så lenge med å skjeve. Hva tenkte du da? Jeg turte jo nesten ikke å gå i shorts foran folk, fordi jeg var så usikker på det. Hvor gammel var du da? 7. klasse? 11-12. Begynner man så tidlig med å skjeve? Jeg har bare hatt dun egentlig på kroppen frem til jeg var sånn 16 år. Har noen av dere noen gang hatt trekant? Har du hatt det? Nei. Ikke heller. Jeg har faktisk blitt tilbyttet av 2 tvillinger. De var veldig pene. Det var litt sånn rart, fordi jeg var litt sånn på flørtene med han ene og hadde vært det i en måned. Og så plutselig så kommer han og bare vil ha trekant med broren min. Så var det litt sånn... Nei. Når fikk Amalie mensen? Starten av 7. klasse, eller slutten av 6. klasse, jeg husker ikke. Og jeg var den første i jentegjengen. Hvordan var det? Fordi jeg var den siste. Jeg vet ikke, jeg hadde liksom forberedt meg på alt. Jeg var nysgjerrig tidlig, så jeg begynte jo tidlig med mye rart. Når jeg fikk det, så var det litt sånn... Jeg ringte mamma, for jeg hadde blødd igjennom på skolen. Så hadde heldigvis på ullstilongs. Ok, så synes jeg ikke. Nei. Nei, ok. Så ringte jeg mamma. Jeg har fått mensen, kommet med truse på skolen, og hun bare sånn... Nei, og kjeft bare kom med trusa mi. Du ble til voksen. Ja, så fikk jeg lov til å dra igjen, for jeg hadde så vondt i magen. Jeg sleit mye med det før. Ja, det, jeg har aldri slitt med mensverk, faktisk. Men jeg har hørt at det er helt jævlig vondt. Det er jo vondt nå også, med p-pillen, men før så var det, jeg måtte være hjemme fra skolen 2 dager. Og ligge med varmepute, jeg greide ikke å gjøre noen ting. Å fy faen. Og moren min hadde mye verre når hun var ung. Hvordan takle vonde følelser uten å ty til selvskading? Jeg var jo faktisk en person som skadet meg selv. Hvis dette er triggering, så kan dere spole til dette her. Det var veldig mye rar selvskading jeg drev med. Da jeg var liten, så tok jeg den feiteste boka jeg hadde og slo den i hovedet jeg svimte. Og da gikk jeg på barneskolen, hadde så mye tanker i hodet. Og så etter hvert så begynte jeg å brenne meg selv. Så det var aldri sånn kutt og blod og sånn. Jeg var kjempefeig egentlig. Har du noen gang... Satt ut? Nei. Men så skal jeg trøste, eller? Nei. Gud, det er lenge siden da. Har du noen gang gjort selvskading? Nei, men jeg har vært jævlig mye forbanna på rommet mitt og fortvilet og følt meg alene. Så jeg har liksom slått i veggen og, liksom, men det har ikke vært sånn at jeg skadet. Men det var en gang jeg satt der med en saks og bare sånn, greide jo ikke å gjøre det. Det var kanskje en liten sånn skrubbe. Ja, ja, men jeg også har prøvd, men jeg har ikke turt det. Og så tenker jeg, jeg tenkte jo bare sånn der, herregud, jeg har det ikke så ille at jeg må drive på å føre arv på kroppen min. Nei. Og så måtte jeg bare tenke at selvskading er stygt. Jeg mener jo ikke at de som har slitt med det er
stygge fordi de har gjort det. Nei. Finne på egne unnskyldninger til ikke gjøre det. Ja, for det egentlig bare å snakke med meg selv ja, når jeg ble sur og så fast. Nå roer du deg ned. Nei, men sånn å få ut aggresjon og sånn, så hjelper det faktisk å skrike en pute. Samtidig når jeg slår en pute så føler jeg det er mykt, det er ikke noe vits. Ja. Fordi jeg bare føler at jeg ikke får slått hardt nå. Tips for det beste avstandsforholdet. Har du hatt avstandsforhold før? Nei. Det suger å ha avstandsforhold. Vi fikk det til å funke. Beste tipset, jeg vet av faen dere, jeg var så forelsket at det funket uansett. Det var min aller første kjæreste. Og så fikk jeg han faktisk til å flytte til Gol. Og så ble jeg lei av han, og så slo jeg han. Ja, men det er jo sånn, når man er mye sammen, så er det normalt. Ja. Altså hvis man er vant til å liksom møtes en gang i måneden eller noe da. Men FaceTime, kan du kjøpe sånn der armbånd, sånn der teppe tre ganger, så får han sånn tre vibrator. Nei! Nei, vibreringer i armbånd. Finnes det? Ja. Så sykt kult. Og kan bestilles og ha hver person ett, og så gjør man bare sånn. Ja, det sitter sånn her hele tiden. Ja. Jeg bare får irritere han. Bare. Hvordan putter man inn en OB? Det kan man gjøre på forskjellige måter. Jeg pleier å gjøre det når jeg sitter på do. Så drar jeg ut den jeg allerede har, og så sprer jeg beina, så fører jeg den opp med en finger. Blup. Ellers så kan man stå på gulvet, og så kan man ha den ene foten liksom opp på stolen, sånn her. Det er egentlig fasiten på å sette inn OB, at du skal stå sånn. Ja, for da blir det helt åpent. Og så liksom legg OB'en på tuppen av fingeren. Ellers kan man kjøpe Tampax, som har som hjelpemiddel på en måte da. Den er lagd sånn at du først putter den inn, og så trykker du inn så resten. Så slipper du å få fingeren inn ja. I tissen, så før, liksom? Det var det jeg startet med når jeg begynte med OB. Ganske sent da. Okay. 2 år etter jeg fikk mensen. Jeg også tror det samme. Nei, og så synes jeg det var ubehagelig, for at jeg gjorde jo et eller annet feil. Hva er deres favorittsexstilling? Spooning. Og så har du... Han... Kveler deg, liksom. Han trenger ikke å drepe meg, men liker han kan liksom bare rett? Holde litt. Bare ha litt tak, og det spørs helt hvem som gjør det, og hvordan. Men jeg har one night stand med en som aldri har gjort det før, for eksempel. Og så sier jeg at jeg liker det sånn og sånn, så plutselig så bare, det er sånn, nei. Nei, nå... man må kjenne hverandre litt, kanskje. Men jeg også synes spooning er godt, da jenta ligger foran, og så har hun gjerne, eller at han holder foten opp. Mm. Jeg vet ikke, holder i håret, eller holder, jeg bare liker at det er sånn nært, at, og så trenger man ja. Ikke ansiktet opp i hverandre. Altså, jeg synes sånn misjonær og sånn, kan nesten bli litt sånn kleint, i hvert fall med et one night stand, for det er sånn nede med øya, liksom. Når de skal ta beina dine opp, sånn at du liksom ja. Med beina, sånn, så ja. Står det. Og så er det så langt. Så du bare står og ser på deg. Sånn, hele kroppen din ligger. Hvor skal jeg se? Ja. Den er digg, men jeg er også jævlig glad i doggy bare. Helt vanlig doggy, liksom. Får så vondt av doggy. Gjør du det? Ja, oppi livmora. Og det spørs ikke lengden på kukken eller hva. Det gjør vondt. Det er ubehagelig. Det kjennes som at de treffer liksom, livmora. Men jeg skjønner hva du mener. Og av og til også, så føles det som liksom, gangen er liksom så kort. Og så bare sprekker han absolutt alle innvålene inn i ja, kroppen. Ja, for det gjør liksom vondt nederst i magen. Og så må jeg liksom, jeg greier jo ikke å slappe av. Fortell om deres første seksuelle opplevelse. Jeg visste ikke hvordan det føltes å komme før jeg kom i søvne. Nei, men det er mange som gjør det. Kommer i søvne. Mange ganger jeg våkner opp og jeg gnir meg selv på madrassen, liksom. Men det var liksom, jeg drømte om et eller annet, og så var det sånn deilig følelse. Og så hvis jeg våkna, så var det sånn, faen! Og da var jeg liten, 5.-6. klasse. Så fant jeg at hvis jeg liksom stramma da, på en pute eller noe etter hvert, ja. Etter at jeg hadde drømt det, så fortsatte det. Så jeg fant ut at jeg kom før jeg puttet fingeren opp i. Ja. Men, skamma du deg? Ja. Det er det som jeg synes er så trist, er at veldig mange barn som utforsker med seg selv, da, og så får de en orgasme, så føler de at de har gjort noe ulovlig. Og det husker jeg også at jeg gjorde. Jeg gjorde det på en veldig rar måte. Først så startet det med at jeg hadde urinveisinfeksjon. Da kan man bli veldig varm i tissen, liksom da. Så jeg husker at jeg hadde en kald flaske som jeg la inn til, og så ble det litt bedre. Og så etter hvert så tok jeg hånda ned, og så bare, åh, det var godt. Men så ble jeg så sliten i hånda, så jeg tok en bamse. Ja. Som hadde en sånn hard snute. Og så la jeg meg opp på bamsen. Ja. Sånn at den liksom presset på klitten. Så gjorde jeg sånn her. Ja. Og så kom jeg. Og da, det her var 11-12 år, tror jeg var, eller noe sånt. Går det å gjøre ting på forskjellige måter? Og jeg husker jeg skammet meg så fælt. Jeg turte ikke å si det. En ting jeg gjorde som var kjemperart var at jeg fylte sånne der engangshandsker med vann. Ja. Og så presset jeg alt vann i en handskefinger. Ja. Og så putta du den inn i liksom. Ja. Men funket det? Jeg vet ikke. Det var jo lenge før jeg hadde hatt seksuell pakke, så det var liksom sånn. Jeg husker egentlig ikke, men jeg husker jeg gjorde det, og så ble jeg så flau, så jeg liksom bare... Der ser du det, det er ganske normalt å gjøre masse rare greier. Men jeg har aldri vært en sånn person som tenner, eller blir kåt av å putte fingre inn i fitta. Jeg må liksom massere utenpå, jeg. Smaker kuk godt. Hva synes du kuk smaker godt? Det smaker kuk, liksom. Og så spørs det også om han er ren eller ikke, da. Ja, det har mye å si. Min første ekskjæreste, jeg håper ikke han ser på videoene mine, men jeg husker at han hadde så mye kukost. Ja. Og jeg visste jo ikke hva det var. Jeg var 15, så jeg visste ikke hva det var. For nå, jeg tenkte bare sånn, ja, det er bare sånn det er. Så jeg bare...
første gang, det var jo første gang jeg sugde noen før jeg hadde hatt seksuell pakka, første gang jeg gjorde noe med en gutt da. Ja. Så sugde jeg han, og det var kukost. Vet du hva det kukost er for noe? Det er jo køm som, at man ikke har vært flink nok til å vaske seg ut på huden da. Ja. At det har liksom blitt køm som har bygd seg opp. Ja, det er så ekkelt, det er tørka sperm. It's nasty. Når hadde dere sex første gang? Jeg var 15. Ja, det var med en jeg hadde vært sammen med når jeg gikk i 7. og han gikk i 8. Så vi var sammen et halvt. Og så når jeg begynte på ungdomsskolen og han gikk i 10. og jeg gikk i 9. så begynte vi å holde på. Tygde vi hadde sex første gang, og så etter det så dumpet han meg en uke. Nei! Og så lå hele vennegjengen min med han de neste årene. Fy. Mange sier de får mensen når de har p-stav. Er det sant? Ja, det er sant. Man kan få konstant mensen, men det er fordi at det blir hormonkrøll i kroppen. Husker jeg hadde en venninne som hadde mensen et helt år før hun tok den ut. Det kan skje. Det er jo større sjanse for at det funker enn at det ikke funker. Det kan hende at leger og sånn er mye flinkere nå på å se om du kan ha det. Ja, fordi det er vel Saracet, er det ikke det du heter, som er i p-staven? Som er minipiller, mener jeg da. Det jeg hadde gjort da er å ha gått på Saracet sine minipiller 3 måneder før man tok p-staven for å sjekke. Hvordan vet man at man har sopp? Åh, det har jeg hatt mye det. Same. For det første så kan det klø en del, og at du gjerne, i hvert fall meg, når jeg har sopp, så er det sånn hvis jeg går på to tisser, så liksom gnir papiret litt, bare fordi at det klør så fælt. Mye utflod, og at den forandrer seg litt, gjerne at den blir litt tjukkere og litt mer hvitere. Det lukter litt annerledes, men det er vel bare en kjapp tablettkur, så er det borte. Så er det jo bakteriell vagiose, som er sånn illeluktende dåse. Ja, det har jeg også hatt. Ja, det har jeg også hatt. Og det kommer tilbake hele tiden, det. Ja, men samme med meg, og da lukter det skikkelig av fisk i trusa. Ja, da er det rekelukt, liksom. Åh, shit, hva er det? Men da kan man kjøpe enten på resept eller ikke sånne tabletter du tar opp i dåsa, som du sover med. Jeg husker en venninne av meg, hun hadde det, og så hadde hun sånn tablett. Og så hadde hun one night stand samme dagen. Åh, nei. Så når jeg hadde sex med henne, så fikk jo han masse tablett på pikken. Og han bare, oi, hva slags sjukt han er det du har. Men jeg også er sånn, så tar det et par uker, og så kan han komme tilbake igjen. Ja. Det er bare tissen er litt for kjøla. Åh, det var fint sagt. Ja, for det er jo ikke en kjønnssykdom, det er jo bare det at det er dårlig, hva heter det, sånn pH-verdi. Så noen er jo heldige og kan få sopp og bakteriell vaginose ganske ofte, mens andre er heldige å slippe. Kan du teste menskopp? Det har jeg veldig lyst til å gjøre. Har du prøvd det? Men jeg tør ikke. Altså, jeg har så traumer, fordi da jeg var sammen med en eks, så hadde jeg mensen, og så var jeg, vi var så kåte på hverandre. Hadde OB i, men så holdt jeg tråden ut, altså jeg holdt den i hånda sånn at den ikke skulle forsvinne oppi, men så ble jeg jo så excited, ikke sant? Så vi bare peiste. Så forsvant jo snora også inni. Så etter det så har jeg jo hatt, så tør jeg ikke å putte noen ting inn i nesten. Fikk mensen for et halvt år siden, men den er fortsatt veldig uforutsigbar. Hvorfor? Fordi kroppen din ikke er vant til å ha mensen helt enda. Ja, det er ganske vanlig at det kan ta, jeg vet ikke hvor lang tid det kan ta. Det er vel forskjellig fra person til person, vil jeg tro. Første gang jeg hadde mensen, så tok det 2, kanskje 3 måneder før jeg fikk nesten. Så kroppen er jo ikke vant til det. Det er den første eggløsningen som kom første gang du får mensen. Da er det helt med råd, du er helt normal. Hvordan vet man når man kommer i puberteten, liksom? Man begynner å få pupper eller noe, da. Det hadde skjedd, det. Nei, så jeg fikk en sånn kjertel i den ene puppen i 7. klasse. Da kjente jeg, nå begynner puppene å vokse. Ja, ok, når det ble sånn hardt der. Kom jo ikke den andre før i 8. Så det var, sånn, det henger fra dere setter. Så høyrepuppen min er større enn den andre. Men det er veldig normalt. Venninna mi har den puppen, og så er det sånn. Ja, ja, men ja, det er kjempenormalt. Det er veldig få som har symmetriske pupper. Og så den puppen på hjertesiden pleier som regel å være litt større også, fordi det er hjertet. Ja, men for meg er det omvendt. Jeg glemmer det alltid. Jeg vet ikke, jeg har så små pupper, og jeg vet ikke hvem av dem er. Det er den her, den er størst. Jeg var skikkelig usikker på puppene mine når jeg var liten, for jeg følte bestevennene mine begynte å få pupper, og de begynte å bruke BH, og så i 9. klasse hadde de push-up, og det var, jeg synes det var fint med kløft, liksom. Det var en lærer jeg hadde på barneskolen som hadde så fine pupper. Jeg husker hun hadde så fine pupper. Og så kjøpte jeg meg BH, sånn 65A eller noe. Så hadde jeg på den på en trening på et eller annet jeg gikk på, og da satt pappa lo av meg på tribunen, så da... Nei! Men jeg har egentlig aldri fått pupper sånn egentlig. Men jeg liker de nå, fordi jeg synes det er fint med små pupper. Det er litt sånn trist, fordi at det har blitt mer inn da, å ikke bruke BH og ha små pupper og sånn. Men jeg synes det er så trist at ting som det skal være en trend. Ja. Og at man heller bare ikke kan være fucking fornøyd med det du har, liksom. Uansett pupper, uansett rumpe, uansett hva. Alle er forskjellige, og det er det som er så flott. Ja. Men så er det veldig enkelt å si bare sånn, herregud, bare lik deg selv. Så jeg sminket meg jo før jeg skulle ligge meg da jeg var liten, fordi jeg følte meg så stygg. Skjønner jo det at når det kommer to personer her og sier at hallo, bare lik deg selv, så er ikke det så enkelt. Men det kommer i hvert fall når du blir eldre da, så lærer du deg å bli litt mer selvsikker. Tampongen bare flipper ut. Vil jeg gå opp eller ned en størrelse? Da kan det hende at du ikke har puttet den langt nok inn. Putt den så langt inn noen gang. Ja, tråden er lang uansett, så du får dratt den ut liksom. Når du vet at du har den langt nok inne, er når du kan reise deg opp, og så kan du presse sånn om du skal drite. Hvis ikke du kjenner den da, da er den
den langt nok. Flauste sexhistorien til Amalie? Jeg hadde blitt med en fyr hjem, det var vel i fjor høst eller noe, og jeg hadde sagt at vi skal ikke ha sex eller noen ting, og jeg var sånn, ok, jeg kan bare sove der, fordi at jeg sover, og han var sånn, og jeg bare, ha bikkja di på rommet liksom, men vi skal ikke. Kyssa vi litt etter hvert da, jeg greier ikke å si nei, vet du, på sånt. Nei! Nei, men jeg tenker at kyssing er ikke noe farlig, det er sånn, ja, ja, pytt, kysse litt. Men hvor møtte du han her da? Nei, nei, vi har kjent hverandre en stund. Ok. Men han er ikke med i min vennegjeng. Nei, ja, ja. Og så etter hvert så kjenner jeg bare at vi ligger i spunestilling. Så kjenner jeg bare en penis mellom låra mine. Og jeg var sånn, tror du det her er dåsa mi, da har du rivet meg. Han holdt på lenge, og jeg var sånn. Er det sånn gneisa liksom? Ja, han tok penisen gjennom. Låra mine? Herregud, for det første, hvordan kjenner du ikke tissen din på andre siden av låra mine på madrassen? Og hvordan, det er jo ikke vått, det er jo ikke et hull. Det er liksom, og det var liksom det da. Det verste var det at kompisen han sendte meg melding dagen etterpå var sånn, ja, jeg hørte du fikk purt. Jeg bare, nei. Og de bare, hæ? Nei, han sa i gruppechatten til gutta at han fikk purt han. Men ikke si det til han da, han skryter ikke av det. Jeg bare, nei, jeg er på noens liste nå uten at jeg er på min. Trodde han at det var sex? Nei, vet du hva, jeg sa ingenting, jeg bare lå der og bare. Kom han da? Nei. Tenk om han hadde gjort det. Siste ligg. Mitt siste ligg var så kleint. Eller det var ikke så kleint. Eller det var, ja, jeg hadde med meg fyr hjem fra byen. Det begynner å bli noen uker siden. Sandra har fast forhold. Tok jeg med meg han hjem. Jeg hadde snakket med han litt tidligere. Han fulgte meg fra før av på Snapchat. Jeg håper ikke han ser det her nå. Det er flott. Men i hvert fall, veldig pen fyr. Det verste jeg vet er når jeg har med et one stand. Så det verste jeg vet er å gå kødelig. Og så gruer jeg meg til dagen etterpå. Og bla bla bla. Så vi hadde sex. Og det var bra. Og så fikk jeg en kompis til å ringe meg rett etterpå. Fordi at jeg ville ikke være der med han. Det var hjemme hos meg. Så jeg fikk han til å ringe. Og så sa jeg sånn, ja, så bare ta den her telefonen. Og så gikk jeg inn og la meg inne på rommet til Tonje, for hun var ikke hjemme. Så lå jeg der helt til han dro igjen dagen etterpå. Nei, men det verste er at jeg våkner opp en person du ikke kjenner, og så bare, kan man ligge der, hva skal man prate om? Ja, det var bra i går, ja. Mitt siste ligg var i Sverige, ikke med Nelly da. Oi, nei. Starten av august, slutten av juli, jeg husker ikke. Men da overnatte jeg hos en jeg kjenner, som er svensk da, som jeg møtte i Bali. Fordi vi er jo sånn, nei, hvis jeg er i Sverige så kan vi jo møtes da. Det er ikke sånn at vi har ikke en greie eller noe, det er bare litt sånn. Du vet hva du får når du er der, liksom. Ja, fordi vi hadde jo en natt eller to sammen i Bali, men jeg vet ikke, det er sånn. Spennende med en som ikke er norsk, og så han er jo like gammel som meg. Og overnatte jeg hos han, hjemme hos foreldrene hans, veldig hyggelig, vi gjorde masse gøy, og så hadde vi sex, og så, ja. Var det bra da? Ja, altså, jeg vet ikke hva det er med svensker, men de gjør så mye rart. De er liksom rett, de skal rett ned og slikke, og jeg er sånn, wow, det her gjør vi ikke i Norge for. Og så er det den stillingen opp med beina, og den veien, og alt det, og jeg er sånn. Når så dere på porno for første gang? Jeg husker ikke første gang, men jeg tror jeg begynte å se på det ganske tidlig, holdt jeg på det. Fordi jeg var så nysgjerrig. Jeg var veldig redd for å søke det opp da, fordi pappa hadde jo full kontroll. Ikke sant? Over alt jeg hadde. Ja. Men det var jo en gang han ferska meg, for da hadde jeg sett på det på PC-en min av alle ting, i sånn 8. og 9. klasse. Og så skulle han søke opp noe på P da, på PC-en min. Og så kommer det porn her. Så jeg skyldte bare på andre, ja. Jeg husker vi hadde bibliotek rett ved siden av skolen vår. Og da pleide jeg å gå på porno på de bibliotek-PC-ene som du kunne ta med deg og sette deg på et sted. Så satt jeg inn i et hjørne, husker jeg. Jo, da var jeg faktisk ganske ung. Da gikk jeg på barneskole. Og så satt jeg meg inn i et hjørne hvor det ikke var noen som så meg. Og så satt jeg på porno. Så hadde jeg i hodetelefoner. Og så gnei jeg meg med stolen. Det sto sånn. Offentlig, liksom. Ja. Gnei jeg meg på håndtaket på stolen. Respekt. Jeg har aldri vært hos en gynekolog. Tips til hvordan man kan manne seg opp til å bestille time. Jeg var første gang hos gynekolog for 2 år siden, men da måtte jeg. Jeg har noe som heter celleforandringer, så da må man sjekke seg. Det som er en fin ting å huske på er at gynekologen har sikkert 20 pasienter hver dag. Jeg er fremdeles redd for det å få øyekontakt. Sånn at jeg ligger sånn her og ser opp i taket, og så han ser bare en tiss, eller hun ser bare en tiss, og så er det over. Har du vært hos gynekolog før? Ja, en gang, for jeg trodde jeg hadde herpes, men så var det bare fordi at han hadde kanskje tatt litt i, så det ble litt slags sår. Ja. Og da var det en mann, men det var ikke ordentlig gynekolog, han bare kikket litt, og så var det sånn, her er det fint. Og så var det en gang i fjor, i rustia mi, hvor jeg hadde revnet slimhinna mi. Det har jeg altså gjort, det er så vondt. Ja, det er jævlig vondt, og da måtte jeg til gynekolog, fordi at jeg hadde tydeligvis fått sopp. I tillegg, så det var jo bare dobbelt sånn. Shit. Og da tok hun inn den metallgreia som åpner opp på hjemmekakka. Det var første ordentlig gang da. Ja. Men det var liksom helt naturlig, altså det er en kroppsdel. Du må bare tenke, enten dra og gjennomføre, eller aldri finne ut hva som er galt. Det er jo pålagt faktisk å dra til gynekolog etter man er blitt 25 år. Med tanke på liksom sånn celleforandring og sånn. Og jeg synes det er bullshit, man skal dra da man er 18-19. Fordi at hvis du får celleforandringer i en alder av 19, og ikke sjekker deg, så kan du få kreft uten å vite en dritt.
Så, det visste ikke jeg. Nei, det er jo derfor du har hørt kampanjen, eller kampanjen, den er hashtag sjekk deg. Ja. Det var jo hun Thea Sten, hun døde jo av livmorskjoldskreft, fordi hun først hadde fått celleforandringer, og så sjekket han ikke opp, og så hadde det gått for lang tid, og så døde hun av det. Sjekk dere. Jeg er jo avhengig av å dra til gynekolog resten av livet. Det er kjempebittert, fordi jeg fikk celleforandringer, fordi eksen var utro, så fordi at han var utro, så må jeg til gynekolog hvert tredje år resten av livet, liksom. Utrosvin! Jeg vet det, så det er dritbittert. Så bare tenk at han er en person som ser 20 tisser om dagen, og at din er ikke noe spesiell, og det tar 5 minutter som regel å ta en sånn sjekk. Det er kleint, det er ubehagelig. Det verste jeg vet også er at folk ser tissen din, liksom. Og så ordentlig inni tissen. Ja. Jeg lar ikke, jeg lot ikke kjæresten min på den tiden å se engang. Nei, ikke sant? Hva definerer dere en god gutt i senga? Hvis jeg skal si at han er god i senga, så skal han få meg til å komme til slutt, da. Hvis man har doggy, eller hvis man ligger på siden, og så fingrer han samtidig. Han vet hvordan han får en jente til å ha nytelse på en måte, da. Viser at du er det, du er ikke bare en han puler. Ja. At han liksom holder rundt deg, tar der og der, gjør litt sånn, tar litt på deg. Man ser at han tenker på deg også, da. Jeg kommer ikke hvis jeg ikke rører meg selv. Jeg tør ikke å jeg er så ukomfortabel på det, fordi jeg føler at når jeg kommer, da blir det sårbart, og da har sex for meg, jeg sånn, det er ikke så big deal, det trenger ikke være med noen jeg har følelse for, men akkurat det der med å komme, ja. Jeg tør ikke, fordi jeg har ikke gjort det før. Nei, ikke sant. Jeg har bare gjort det med meg selv. Så definerer jeg altså en god sexpartner som en som tør å prøve nye ting. Ja. Jeg hadde med meg det er det beste one-night-stand jeg har hatt hele mitt liv. Vi holdt på 4 timer. Å fy. Først så var det senga, og så falt jeg på gulvet, fordi det var så hardt, liksom. Inni noen kleshaug. Opp på vaskemaskinen, og så i vindueskarmen i stua, og så i gangen på gulvet. Og det var og ute på trappa. Altså, det var, jeg bare... Heads down, det var noe, det er noe, det er beste one jeg har hatt i hele mitt liv. Ja, en som tør å få meg ut av komfortzonen også. Nei, men så gøy at du ville være med. Takk for at jeg fikk komme. Selvfølgelig. Så håper jeg at dere likte videoen, hvis du tror det skal ta med. Så må vi takke Amalie for at hun er her, og har vært veldig flink. Takk. Vi snakkes i neste video. Ha det! Ha det!